du si sko? Kan du si sko? Kan du si sko? Sko. Ja. Hva har du midt i fjeset ditt? Hva har du midt i fjeset? Ja. Hva har du her? Nisse. Ja. Hva har du her da? Kanna. Panne. Panne. Hva har du her? Hasj. Her? Halsen din? Asja. Ja, kan du peke på halsen? Der er halsen, ja. Hva har du her da, litt opp her, under munnen din? Hva har du her? Denne. Hva er dette? Eke. Hake. Ja. Hake. Hva har du her? Munn. Ja! Og den? Øye. Øye. Og den da? Ja, det sa du. Panne. Panne. Hva har du oppå hodet ditt? Hva har du her? Er du lei nå? Var du lei nå her? Oi, det var helt mørkt. Er du lei nå? Hva har du her? Hva er dette her? Hår. Hår, ja. Hva har du her da? Mappa. Mage, sant? Hva er det her da? Pappa. Har du pupper? Nei, mamma har pupper. Men du har nusser, sant? Nisse. Nusser, ja. Nisse. Ja, mamma har pupper. Men du har nusser. Det er fordi at dine er små. Sånne små, bitte små. Nei, ikke ta telefonen. Dine er små her. Kan du vise små? Små, bitte små. Og hva er stor da? Stor. Ja, kjempebra. Kan du si god morgen? Morgen. Ja, god morgen.